walking on a thin line these days. Pour you another shot of whiskey. Ja. Det fryser. På sommeren så har vi jo fantastisk skjærgård her på Vestlandet, og å komme seg ut i båt da er jo all, det, ja, noe av det gøyeste jeg synes. Det er ja, fint vær på Vestlandet da, det er jo ikke alltid det, men når det er fint på Vestlandet så er det en helt nydelig å komme seg ut i båt og ut på sjøen og bade og kose seg. Så det, ja, det setter jeg pris på for å koble litt ut fra samlingslivet og treningen ellers. Så jeg koser meg på sjøen. Vi har alltid vært mye på mammas kallet barndomssteder på Tysnes, og der har det vært ut og fiske på sjøen og ja, tilgang til sjø og båt, så jeg har alltid vært glad i det livet, men det har jo vært mindre og mindre jo mer aktiv jeg har vært på skøytebanen, så selvfølgelig kunne hatt flere timer på sjøen, men jeg setter i hvert fall veldig pris på det når jeg har mulighet til det. Hvor er raskeste vei nå, da? Ja. Hva synes du om båtferdighetene til skøyteløperen? Det er ikke så verst, altså, men jeg vet ikke om han blir verdensmester. Men han er bra. Ja, båtferdighetene, de kommer seg sakte, men sikkert. Selvfølgelig jeg har jeg ikke vært like mange timer på sjøen som jeg har vært på skøytebanen, men ja, det kommer seg litt og litt, og jeg sørger for å ha noen dyktige folk rundt meg når jeg er ute på sjøen, så vet jeg at det går bra i hvert fall. Så neida, det er veldig kjekt å lære nye ting også. Og jeg synes det er artig å være på sjøen i en sånn båt som dette her, så koser jeg meg. Vet du, alle hilser på hverandre på sjøen. De der var jo kule da. Den skal vi legge til, så forventer jeg at du er klar. I skøyte, sant? Og da ser du, når du skal lage video, så er timingen viktig også. For nå er det faen ikke lenge før det plasker skikkelig ned, altså. Ja, det var bra. Jeg fikk den bare til land, det var min oppgave. Nå skal jeg jo se og lære dere, Henrik. Sverre Lunde Pedersen sin iPhone connectes da. Ikke ofte du har connectet deg til en verdensmester her. Det er Askeladden som er connectet til en verdensmester. Jep. Styrer speilvendt, Sverre. Skal bak fram. Hæ? Det er for meg, det er... Jeg har størst forventninger til 5000 meter enkeltdistanse. Der tror jeg de største medaljekjansene ligger. Jeg gidder å balansere deg ut på denne og gjøre med denne hvite. Så hadde det vært gøy med det der allround-mesterskapet da. Som har ramlet fra. Og denne gangen skal han stå på beina. Han har lovt. Vet du hva som skjedde der egentlig? Ingen anelse. Jeg vet ikke om det var en konsentrasjonssvikt eller... Det der hvite der må du tørre deg, men du har jo god balanse, sant? Og de der begynner å riste, da er det verre enn siste runden på 10.000. Siste kommentar før du går av båten, Erik. Hvordan er det å være hovedsponsor for ham, eller? Ja, det er gøy. Nei, selvfølgelig blir det enda gøyere når medaljerne hagler inn. Ja, det er jo klart at jeg gleder meg til litt mer tid og flere muligheter til å dra på sjøen. Men først og fremst skal jeg trene og gjøre meg klar til å nå de målene jeg har satt med på isen. Så en fin avkobling på sommeren, og så er det tilbake på jobb, håper jeg, på trening rett etterpå. Så
Jeg får vente med den aller største kosen til etter karrieren.